På sin store annonse, nederst står det: «Et hjem er ikke et sted, det er en følelse.» I løpet av 50 år så har vi altså omdefinert bolig fra å være en ting, et objekt som vi trenger, til å være en følelse. Vi har flyttet boligen fra venstre hjernehalvdel, hvor vi har det fornuftige og det rasjonelle, over til høyre hjernehalvdel, hvor vi har drømmene og begjæret, og ønskene og følelsene. En bolig er en følelse. Og det er det da Børge Akerø viser når han skal vise frem at han er en suksess. At han har tjent 12 millioner kroner på aksjer. Da viser han det frem i sitt møblerte hjem, inklusive hans eget møblerte kone. Overstoppede engelske Chesterfield-stoler, sprakende peisild midt i juli formiddagen, kandelabre og så videre. Altså, dette er bildet på suksess. Dette er Dan Børge Akerøs liv og hans historie som uttrykkes i hans bolig. Boligen er uttrykk for hvem han er. Det er ikke en ting, det er en følelse. Og det er det den kreative økonomien handler om. Den raskest voksende økonomi i verden nå er den kreative økonomien, opplevelsesøkonomien. Altså den som ikke handler om ting, men om opplevelser av ting. Det er det som er altså kunst, film, litteratur, teater, arkitektur, design, musikk. Alt dette, det er den kreative økonomien som vokser mer internasjonalt nå enn til og med forsvars- eller krigsøkonomien. Og det handler om, bare for å ta et enkelt bilde på det. Hvis dere går inn på denne lille utekaféen som dere ser så vidt her i det lyse teltet, nederst til venstre, i Bogotá i Colombia, så koster visst nok en kopp kaffe i kaffen til hjemby 15 øre. Hvis dere går inn på en utekafé i Egersund, så koster den samme jeg har prøvd det, så koster en kopp kaffe 20 kroner. Hvis dere drikker den koppen på Kaja i Stavanger, koster den 40 kroner. Og hvis dere er så heldige og skulle drikke den på Markusplassen i Venezia, så koster den 100 kroner. Prisen på en kopp kaffe har altså steget 700 ganger fra Bogotá til Venezia. Men det er nøyaktig den samme kaffen, i samme kvantum og i maken kopp. Så det er altså, det er ikke produktet kaffe dere betaler for, men det er opplevelsen av å drikke den kaffen på det sted og på den tid der dere drikket den. Altså det er i opplevelsen av tingen at verdien ligger, og det er det som er innholdet i den kreative økonomien. Og som gjør at det vokser noe så helt vanvittig. Det er det studentene er opptatt av når de finner ut hvor de vil studere. Det er det studentene driver med når de sitter inne på kaféen med sin PC, eller de sitter ute med kaffekoppen og snakker sammen og jobber. Slik jobber studenter i dag. Slik er BI, Bedriftsøkonomisk institutt i Nydalen i Oslo, planlagt. Det er knapt nok forelesningshaller. BI er en halvoffentlig gate hvor folk sitter i denne gata som går gjennom hele komplekset og sitter her og jobber sammen og drikker kaffe og har PC-ene sine. Det er den nye måten å arbeide på. Det er koblinger, det er det tverrfaglige, det er det å møte andre. Derfor tror jeg det er en av de store katastrofene i norsk samfunnsplanlegging i etterkrigstida i 60- og 70-årene. Det var da vi lokaliserte distriktshøyskoler lengst mulig vekk fra byene. Altså i stedet for å legge høyskolen i Vestfold enten i Tønsberg eller i Horten, så la vi en øde skogteig midt imellom. Som om den viktigste målsettingen ved dette var å unngå enhver mulig gunstig ringvirkning av lokaliseringen. Og det er det de gjorde da de la nye Dragvoll både i Trondheim, Bø i Telemark, i stedet for Skien eller Porsgrunn, Bø i Telemark, etter en ensomt veikryss i det indre av Telemark, der la de en distriktshøyskole. 2 mil utenfor Bodø, og så videre og så videre. Dette har de altså ikke skjønt, og jeg er ikke sikker på om de skjønte det helt heller i Universitetet i Agder, for å ta et litt mer lokalt eksempel. Så det er den kreative økonomien som er hvor byen er en forutsetning for at dette skal fungere, fordi vi vet noe om at kreativitet, innovasjon, fordrer komplekse omgivelser. Det fordrer noe som er uforutsigbart, komplekst, noe som... Hva skjer her? Jeg trenger ikke... Dette var en interessant... Det blir stadig mer interessant. Altså det de kreative miljøene finner i byene, det som
Det som hva amerikanere kaller quality of place. Det er nettopp en forutsetning for kreativiteten, og det er det komplekse, det uforutsigbare. Det som koster noe, det som er gratis ved siden av hverandre, er i byen du har både bibliotek og bokhandel. Og det er ingen som tror at de motsetter hverandre, selv om det ene er privat, det andre er offentlig, det ene koster noe, det andre er gratis. Det er i byen du har disse kvalitetene, som de kreative næringene vil ha. Og det vi nå erkjenner, eller opplever i byene, det er at folk bosetter seg i byer fordi de har lyst til å bo der, ikke fordi arbeidsplassene er der. Arbeidsplassene flytter nå til der hvor folk vil bo. Og så tidligere flyttet folk til arbeidsplassene i Rjukan og Høyanger og Årdal og sånn, for der måtte industrien være. Nå er industrien flyttbar, mens folk bestemmer seg for hvor de vil være. De velger en by, og så flytter arbeidsplassene etter. Og da er det nettopp disse kreative kvalitetene, stedskvalitetene, som folk velger fordi de vil bo der. Og jeg kommer tilbake til dette så vidt etter hvert. Det andre temaet er at samfunnets prioriteringer er lesbare i byrommet. For å ta et gammelt postkort, som selvfølgelig er litt urettferdig i en liten norsk by, men allikevel et gammelt postkort fra Venezia, så ser dere her forskjellen på det som er felles og det som er privat. Det som er felles, kirken, slottet, tårnet, torget, biblioteket, parken, havna, er uttrykt i en målestokk, i et materiale og i en høyde, som overskrider alt som er privat. Altså det spiller ingen rolle, hvis Olav Thon eier noe her, så kan han likevel ikke bygge mer enn 3 etasjer, og han skal ha rødt på taket. Fordi det han bygger er ikke en offentlig institusjon, slik som det som ligger her, som er fellesskap, mens det andre er privat. Altså man skiller mellom det som er felles og det som er privat. Slik har byer tradisjonelt vært formet. Man har kunnet lese byen, gata, frem til plassen, frem til den viktigste institusjonen, avgrensningen til landskapet. Det har vært forskjell på det som er by og det som er land, det som er viktig og det som er uviktig, det som er foran og det som er bak. For å uttrykke dette så har arkitekter alltid brukt et standardisert språk, for eksempel den greske tempelorden, som dere ser her, men hvor det, altså det omslutter de kongelige på en 17. mai, men hvor det greske tempelfronten omslutter dem, men hever det 1 etasje over bakken, fordi det kongelige er hevet over allmuen. Men det er de samme søylene dere finner nede på Karl Johan, på universitetet, men da står søylene nede på bakken, det er bare noen trapper, noen enkle trapper inn, for da skal søylene filtrere studentene inn i kunnskapens tempel. Eller da arbeiderbevegelsen i 20-årene fant ut at nå er de sanitære idealene viktig, nå må arbeiderklassen vaske seg, så laget de et offentlig bad i Torggata, og hvordan valgte de, hvilket språk valgte de for å vise hvor viktig dette var? Jo, den greske tempelfronten, som de satte foran det offentlige badet for å vise hvor viktig det var. Det er det Norges Bank har gjort i enhver norsk småby. De har satt søyler, greske søyler foran døra for å vise at bak disse søylene er sparepengene dine trygge. Det bommer litt av og til, det er ikke sant, og sier at det er litt en gammel bank. Så det var vel ikke helt meningen at man skulle selge hamburgere, eller trygge hamburgere, bak denne døra. Men det er altså dette språket som skiller mellom det viktige og det uviktige, og som gjør at byen skal være lesbar. Sånn som dette bildet fra Rådhusplassen i Siena, hvor du bare ser skyggen av rådhustårnet og rådhuset utover plassen, og med borgerskapets hus som ligger og omkranser det offentlige. Og dere ser de norske byer her i Arendal med de gamle rådhuset, som er litt høyere, litt flottere enn de andre byene, eller de andre husene til borgerskapet ved siden av. Kirken har alltid vært en mester i denne arkitektoniske propaganda. Det er ingen som ville finne på å gå inn en katedralfasade og sette seg og vente på bussen eller toget. De vet hva som møter dem, fordi det står skrevet ute på fasaden på denne måten. Og der er det en grunn at en av de som har forstod dette klarest, Hitler, hadde da naturlig nok som sin nestkommanderende, min kollega Albert Speer. Og her sitter jeg altså og drømmer om det nye, om den tredje rikets hovedstad, fordi Hitler skjønte, han sa, arkitektur er ordet i sten. Det er intet med mulig unntak av teater som så klart uttrykker ideologi, uttrykker det jeg vil og det jeg mener som arkitekturen. Slik har man alltid bygget hovedsteder for å vise betydningen av makten og demokratiet. Man prøvde å gjøre det i Moskva, men det gikk heldigvis ikke før Lenin ble styrtet. Det er slik man bygget hovedstad i Norge, og det er interessant å se hvorledes man gjorde dette på 1800-tallet, hvor man altså skulle bygge en hovedstad. Vi kunne ikke bruke Kristiania,
For Kristiania var bygget som en dansk provinsby, som skulle, hvor ingen gater skulle være bredere enn andre gater, ingen gater skulle føre noe sted, for dette var en provinsby, og makten lå i København. Utøvelsen lå på Akershus, men altså dette var en provinsby, den egnet seg ikke som hovedstad, altså måtte man legge hovedstaden utenfor byen, og Linskov la da en akse fra Kristiania opp til Bellevuehøyden, hvor de bygget slottet, og så la de hovedstadsinstitusjonene med universitet, etter hvert teater, museer og så videre, ved siden av denne aksen, for å uttrykke hovedstaden i en ny, fremadstormende nasjon. Slik har byer alltid også villet vise seg frem med sine nye rådhus, og slik planla vi også under krigen, etter krigen, gjenreisningen av norske byer, klar, aksefast, litt tysk-inspirert arkitektur med det nye rådhuset. Det nye rådhuset og den nye aksen opp mot kirken. Altså arkitekturen brukt som et uttrykk for samfunnets prioriteringer, som er gjort på måter med et språk som gjør at byen sånn sett er lesbar for oss. Det tredje veldig kort, byrommet er vårt viktigste demokratiprosjekt, eller i hvert fall et av de aller viktigste. Hvor i det norske samfunnet i dag er det du møter tyrkeren eller pakistaneren ansikt til ansikt? Du møter dem ikke i Grimstad Rotary, vil jeg tro, eller på golfbanen. Du møter dem ikke i det halvoffentlige beskyttede stedene. Du møter dem ikke hjemme på Facebook, for da har du filtre. Du kan delete eller du går over, du bare velger å kommunisere med de du velger at det er viktige eller er som deg. Det er bare i byen og i det offentlige rom at du faktisk møter det fremmede og de fremmede, de som er annerledes enn deg. Hvis vi ikke hadde et offentlig rom, så ville vi som samfunn ikke kunne utvikle en toleranse og en flerkulturell følelse av noe, for vi ville aldri møte de fremmede. Den amerikanske sosiolog Richard Sennett har definert by som «A city is the place where you are likely to meet a stranger». Det er definisjonen på by. Og jeg tror vi trenger den dialogen, vi trenger det møtet, vi trenger å møte dem ansikt til ansikt i en uredigert og ubeskyttet versjon, og det gjør vi bare ute på gata og plassen, på stasjonen, i parken og i Johanna, og derfor trenger vi det offentlige rom for å gjøre dette. Det fjerde temaet er at byrommet fungerer best i øyehøyde. Dette var en lesebok som en av mine sønner fikk. Det forutsetter, da står det, fortell om en bytur. Og da er det meningen at da skal man altså som guttunge kunne gå langs ved denne gata og lese av byen som en bok, hva som er butikk i første, hva som er bolig i annen eller oppe på loftet, hva som er et lite hotell, hvor det er biler og trikker, hvor folk går. Dette skal du kunne lese ut omtrent som det er en bok, fordi det betyr noe. Det som er viktig nå er at i etterkrigstidens norske, eller dette årtusens norske samfunn, så er omtrent 95% av oss er nå blitt så godt vant hjemme at vi godtar ikke hva som helst ute i det offentlige rom. Godt nok er ikke nok, for å si det sånn. Dette bildet fra Trondheim, lavpris, midt i Trondheim, dette godtas ikke lenger, for folk er bedre vant. Vi vil ha det annerledes, fordi vi er vant til noe annet hjemmefra. Og her er det viktig, siden vi har snakket om sykdom, å se at ordet estetikk er det samme ordet, den samme opprinnelse som anestesi. Anestesi er noe legene driver med, det handler om å sløve sansene. Estetikk er å gi impulser til sansene, det er det motsatte av anestesi. Og vi forventer nå mer estetikk og mindre anestesi i byene, og da må vi få menneskelig målestokk. Da må det være noe interessant, og den menneskelige målestokken går fra 0 til 3 meter, og den går i 5 kilometer i timen. Den går ikke 100 kilometer i timen, og det spiller ikke så stor rolle hvordan det ser ut der oppe. Og vi har noen problemer av og til da i norske byer, med noen detaljer som blir litt borte når man lager noe nytt, og føyer det inn i en husrekke.